folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Noravind, og i dag så er vi tilbake på zoen, som dere sikkert kan se. I dag så har jeg gjort en del spennende ting. Eller i går kveld gjorde jeg da noen spennende ting. Jeg må også beklage for at videoen her kommer ut litt sent, men bedre sent enn aldri, heter jeg må si. Bedre sent enn aldri. Yes, så vi har satt opp en map, et litt kart her nå. Det er veldig bra, så nå ser vi hvor vi er, og her er huset, her er brygga. Treffer han borte der, jeg tenker å bruke hele veggen her. Avdøtt hele veggen til å lage et svært kart over hele landsbyen vår. Så det tror jeg kan bli veldig fett. Det jeg hadde gjort, jeg hadde flyttet enchantment-tingeren, gearet mitt, altså armor mitt, her. Og bøkeren, og det tingene som er enchantet. Så her ser dere litt rann, ja. Så, yes, det er super. Denne ting oppi her, også en endtur. Også her også satt opp en liten sånn objektivtavle på ting vi må gjøre her i zonen, som jeg må huske på å gjøre. For jeg er mester i å starte på ting, men å ikke fullføre det. Så yes, vi har trefarmen. Den må vi fortsette på. Vi har nå sprucewood og birchwood. Det er da to typer. Vi mangler fortsatt 3-4-3, tror jeg. 3-4-5, sikkert det. Cirka. På brygga. Så må vi også lage, vi fortsetter på veien og brygga på de dekorasjonene da. Det tenkte jeg vi skulle ta og gjøre i dag. Vei til utgang av dalen. Det er den som går over borte der. Jeg skal ta og vise dere. Undergrunnsbase, det må vi starte på, men ikke akkurat nå. Det må jeg gjøre etter jeg kommer hjem fra Spania, om to uker ned der. Nede på tråd til nødvendige biome, som sand biome, mesa biome, der faller clay. Og så videre og så videre. Det er veldig, veldig viktig at vi har. Skeletten og spider XP farm, som vi fant her for en del episoden tilbake. Jeg kommer videre til det her, altså. Og så dyr og matfarms. Jeg har jo vete, og jeg har kufarm, men jeg har også søv, jeg har også griser, som jeg ønsker å da utnytte å lage en farm ut av. Så vet du, hva skal jeg ta og gjøre nå? Jeg skal ta og blide de kuene her, så at de får litt mat, og får lage litt unger, for da kan jeg få enda mer mat, da øker jeg produksjonen enda mer enn det jeg allerede har. Så det er veldig, veldig kult hvis jeg har fått til det. Nå tror jeg har tatt alle sammen. Må vi gå over her også. Jeg må også ta og faktisk lage litt design på den plassen her også, for jeg føler liksom at det her fungerer ikke. Altså, det er helt greit. Jeg synes det er kult at liksom vi kan gå opp her og gå opp hit for å da bli det kua. Men jeg ønsker at liksom det skal være mye mer enkle for meg, at det skjer mye mer bedre, og det blir jo mye mer enkle for å komme seg opp her. Kanskje jeg skal ta og putte opp masse slabs og sånn her. Jeg er litt usikker, men vi får se. Her også, noen kuer her også. Det er ikke så veldig mange kuer oppe her. For at jeg selvfølgelig så glemte jeg av å putte glass der. Men det har jeg gjort nå. Jeg har tatt også gjort det. Så det er supert. Da har vi egentlig ditten datten. Jeg skal ta og stenge vannet på ham nå. Så han ikke trenger å hoppe og sprette og sjohei. Sånn. Så ikke få sånn stresskjøtt. Ja, jeg tullet. Jeg bare tullet. Og så har vi wooden her. Det er supert. Sprucen skal dit. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke har sortert det her heller. Jeg har sett det veldig usort... Ja, det her var veldig, veldig dårlig sortert. Det er ikke så veldig bra. Det er ikke så veldig positivt. Det sitter jeg på som så veldig positivt heller. Sånn, der. Spruce og... Ja. Ja, supert. Supert, og så... Ja. Veldig, veldig bra. Uansett... Her er da, borte der, er da veien ut av dalen, som er ene objektivet. Skeletten og XP og spiderfarmen, den er borte der. Jeg tror ikke jeg skal ta og gå dit akkurat nå, på grunn av at jeg kommer til å vise dere her i en episode litt lenger frem nå, litt lenger frem til. Her er kyllingfarm, jeg har veldig lyst på kylling. Oi, shit, nå skal jeg ikke komme seg opp. De lager egg, så jeg kan ha kake, de har fjær. Og de har kylling. Jeg vet ikke helt hva jeg skal bruke kylling til, men det blir jo mat. Kua har jeg også. Jeg har vært veldig sløv på å ta, da blir det masse. Jeg har vært veldig sløv på å ta og lage frem her. Det har jeg. Søvefarm, da får vi tak i masse ull. Det er veldig bra, det må vi fortsette med. Og så har vi gris. Jeg har ingen anelse på hva jeg skal bruke gris til, men vi kan jo få noen porkshop fra dem, så ja. Så vi mangler noen hester, gjør vi noe. Jeg tror også vi mangler til noe mer da. Hester, kua, griser. Det er flere dyr egentlig. Er det noe flere dyr i Minecraft, egentlig? Grisa, søva, kua, kylling, hest. Jeg husker ikke om det var noe flere dyr, da. Kanskje, jeg husker ikke, ja. Nå ble jeg helt blank. Uansett, yes, her er også farmen. Her er det bare vete. Jeg må ta kanskje høst inn dere her. Siden det har jeg enda ikke gjort. Jeg ønsker også å ha litt mer vete oppå her og på toppen nå, faktisk. Det har vært veldig tøft.
Det er veldig tøft. Det er bare, altså, så er det med planter litt bakom her, så det ser jo rått ut. Jeg synes det ser kjempekult ut. Jeg må også ta fortsatt borti her også. Men her er da brygga. Her er da brygga som jeg ønsker å fortsette på i dag. Som jeg ønsker ikke å fullføre, men ønsker da å fortsette på. Så jeg tenkte jo det å sette opp en liten butikk her og her, og så har jeg noen dekorasjoner borte hit. Det tenkte jeg, men det er ikke noe sånn særlig at jeg ønsker å gjøre akkurat episoden her, for at det er en del andre ting jeg ønsker å gjøre akkurat nå. Så jeg tenker at jeg skal ta dekoreren her med en del andre ting, så det ser litt mer ut som en brygge. For altså, det ser ut som en brygge nå, ja det gjør det. Jeg er i hvert fall veldig, veldig fornøyd, for denne bygde jeg liksom, jeg bygde bare rett ut liksom. Jeg gjorde ingenting, jeg så ikke på noe, jeg bare bygde den. Bare for å ha en brygge rett og slett. Den ser plain ut veldig nå, men jeg ønsker å ha den litt mer sånn rotatt. Og så må jeg selvfølgelig det her som jeg ønsker å fortsette på. Jeg ønsker å fortsette på det her, og da vil jeg ha det samme veien, akkurat sånn som det her. Sandstone og birchwood slabs. Så det synes jeg også er en veldig, veldig fin kombinasjon. Så jeg må jo fortsette her også. Jeg tenker at den skal gå bort hit. Den skal gå her. Så jeg får plass til et eller annet her. Sette opp sånn gjære sånn med sånn blader og sånn. Borti her. Og så vet jeg helt om jeg skal ta og fortsette borti hit liksom. Men jeg tenker at den skal gå kanskje litt rett frem her. Så kanskje lage en utgang her. Og så skal den gå hit. Jeg må selvfølgelig ta og ta det trærne her. Det kan jeg ta og gjøre nå faktisk. Nå som jeg først er her og har øks på meg. Så kan jeg ta og ta vekk trærne her. Først kommer garantert å lage en liten vei her. Så kan jeg gå på skrått opp her, tror jeg. Og så kommer den til å, eller kanskje opp hit, kommer den til å møtes her, cirka. Så kommer den til å bli litt sånn, at du kommer til å splitte seg her også. Om det er ting jeg ønsker å lage bortover her, det er jeg litt usikker på enda. Jeg har ikke kommet så langt i tenkingen. Akkurat nå så tenker jeg på å sette opp et hus borti her. Et veldig sånn, et veldig avlangt hus. En ganske langt hus. Ikke sånn, sånn superlangt, men liksom et litt sånn avlangt hus i type stil som her, bare litt lengre. Med en sånn der ending selvfølgelig, for jeg digger sånn der ending, det blir så fett, jeg digger til sånn der. Da har vi en del wood også. Så det er veldig bra at jeg fikk det nå. Det er veldig kult, det er veldig bra. Og så er det liksom det her designet. Det er det som jeg liksom er mest sånn spent på hvordan det kommer til å bli. Ok, da tenker jeg at jeg starter her i... Starter her, da. Så hvis jeg nå da plasserer... Plassere litt forskjellig her nå, litt forskjellig av blocks. Kanskje ta en anvil her. Der. Og så må jeg vel ha... Der, og så opp dit. Da får jeg en liten sånn... Fin-ish ting og tang på det. Hvis jeg tar og putter, i stedet for her nå, tar jeg og putter en craftable her nå, med en floorpot. Og i stedet for så tar jeg og putter en anvil her. Så vi kjennes litt bedre ut i alle fall. Ladder der. Bare litt sånn enkelt kjapp design egentlig på det. Det var ikke sånn super super wow liksom. Men det er bare litt sånn enkelt og greit bryggedesign. Vil jeg si i alle fall. Og så må jeg selvfølgelig ha litt av det her. Jeg kan faktisk ta og bruke craft table på det her nå. Skal vi se, vi må ha litt sånn variasjon i det vi bygger på. Så at vi får litt en annen stil på det. Så det er flowpotet på her, da. Og, eller kanskje oppe her, kanskje. Det er så litt bedre ut, spør du meg. Og litt ledres rundt. Der, vet du, supert. Supert. Ser ganske fint ut. Det så ganske bra ut. Skal prøve ikke å bygge akkurat det samme hele tiden, men prøve å være litt unik på byggemåten min. For det er veldig viktig. Det er veldig viktig å være litt sånn unik på det jeg bygger. Kanskje skal ta og sette opp noen butikker her i stedet for. I stedet for kan bare ta og gjøre... det er veldig enkelt at jeg kan lage en butikk her nå. Jeg kan bare ta og gjøre sånn. Så tar jeg bare og gjør sånn, og så har jeg jo... Så har jeg satt opp noen fences og noen ting over her. Veldig, veldig enkelt og veldig, veldig simpelt, så har jeg laget det, liksom. Det er kjempeenkelt. Det er liksom ikke noe vanskelig tatt. Så kanskje jeg skal... Ja, det kan gå fint. Jeg tror det kan gå ganske bra. Jeg tror det kan bli ganske bra. Setter jeg bare en cobblestone-mål og fence her, så har vi det. Så da i alle fall får jeg en liten sånn fin preg allerede på det. Veldig, veldig fin brygge allerede. Det må jeg virkelig si. Du må tørre påstå.
Det som skjer i alle fall når jeg bygger veldig mye akkurat nå, så går det veldig mye tanker i hodet mitt på hvordan det her er. Jeg tenker så ekstremt masse. Det er helt sinnssykt hvor mye jeg tenker akkurat nå. Og det er bare sånn, hvordan skal det her se ut? Vil det her se kult ut? Vil det her se fint ut? Og herregud, tenkte jeg hvis jeg gjør noe feil nå. Men det er sånn jeg ikke bør tenke det. Sånn som en sånn, det er en sånn uvane som jeg ikke bør tenke i det hele tatt. For at en ting som er veldig viktig, det er å aldri være redd for å feile. Det er en sånn ting jeg er egentlig ganske glad å si, men det er for at det er sant. Jeg bør ikke være redd for å feile, og det er jeg heller ikke. Men noen ganger så kommer det litt sånn nervepinende tanker, bare, å, tenk deg hvis det her ikke blir fint da, tenk deg hvis dere ikke liker det. Herregud, hva skal jeg ta og gjøre da? Da går jo alt sammen til grus, herregud, det går jo ikke, vet du. Og da blir det sånn, det er sånne tanker som man ikke bør tenke for, bare, ikke være redd for å feile. Ikke gjør det. Dette er min byggemåte, dette er min byggestil. Og alle har forskjellige byggestiller, alle er veldig unik. Det synes jeg er råkult og råfett at alle som har en unik byggestil. Det er veldig, veldig viktig. Og det samme som er med en del vloggere også, nå skal jeg ikke legge skjul på hvem jeg ser på, men jeg ser jo selvfølgelig en del på Case Neistat, selvfølgelig. Altså jeg legger ikke skjul på noe egentlig, jeg er en person som alltid er ærlig. Og det kommer nok alltid til å være, for ærlighet varer lengst, folkens. Ærlighet varer lengst. Og Case Neistat er en vlogger. Han vlogger det han gjør, eller litt av livet sitt. Veldig mange forstår sikkert ikke hvorfor er det her interessant. Men det er for at Case Neistat, han er en person som er unik. Han filmer vloggene sine unikt. Han er ikke en sånn typisk bare sånn, ja, nå skal vi ta og nå skal vi gjøre det her, og så gjør vi ditten og datten, og så bare, det, altså det blir ikke noe spennende. Altså, måten på hvordan Case Neistat har fått suksess, det er på grunn av at han har vært unik på å lage videoene sine. Han har ikke gjort sånn som alle andre. Han har liksom gjort sin egen greie, og det er det som har liksom slått an, eller slått rundt for Case Neistat da, på at han har vært unik. Ettersett, og det er noe som er veldig, veldig viktig. For hvis alle sammen skal gjøre det samme hele tiden, så blir det jo dødskjedelig. Hvis alle sammen skal være kjedelig, hvis alle sammen skal hjelpe med Minecraft, så blir det jo kjedelig kjøtt. Altså, det er... It's simple. It's very, very simple. Jeg ønsker veldig gjerne å ha... Skal vi se, jeg ønsker veldig gjerne å ha en sånn her egentlig, men jeg ønsker å ha rails her. Så jeg ønsker å sette opp en sånn igjen, og en sånn her i midten da. Det ønsker jeg, så hvis jeg bare tar og forlenger den her, nå må jeg selvfølgelig ta og hogge ned tre, for jeg tok det selvfølgelig ikke med nok. Jeg tenkte ikke at jeg skulle bruke så mye. Men ja, det gjorde jeg. Det var ikke egentlig helt meningen. Men jeg skal bare ta dette tre som er litt lengre borte her, så det ikke ødelegger helt naturen nå. Alright, da har jeg fått 6 stykker. 6 stykker, det holder nok. Det tror jeg nok. Om det holder for alt det vi skal bygge, det er jeg litt sikker på, men mest sannsynlig så holder det nok. Så vi skal ta og plasse den her igjen ut, sånn. Og så, ja, det blir kjendisprater her, tror jeg. Så i stedet for å, der og der, i stedet for å putte ut en VLT her nå, så det ser sånn ut, så tar jeg heller å blende det inn med å sette inn ladders her. Sånn som det her. Ladders synes jeg ser så mye bedre ut. Da ser det som det er en liten sånn fortsettelse følger på det, hvis det ga helt tatt noe mening. Da ser det som det er liksom en fortsette på det. Og så kan jeg nok ta selvfølgelig en flowpot oppe her. Det fungerer ganske fint. Jeg synes det blir ganske bra. Det blir veldig kult, vet du. Det blir stilig. Litt iron bars her, det må til, for at jeg synes jeg er stilig. Altså, å sette iron bars her, det var egentlig ganske rått. Det satte et ganske stort preg på det her. Det må jeg virkelig si. Hva vil skje her nå? Tar vi bare og plasser det? Eller kanskje det var litt mye, eller kanskje? Sånn, kanskje? Nei, vi må ha en den der, vet du. Der. Det står litt sånn. Der, vet du. Alright, supert. Så bra. Så bra. Da har vi i alle fall fått en litt sånn fint bryggepreg på det. Nå ser det litt mer ut som en brygge, vil jeg i alle fall si. Og påstå. Og så må vi selvfølgelig ha den dungen hvor det er masse ting, hvor det er masse pakker. Eller ikke masse pakker, men masse sånn bokser. Litt sånn containerer. Litt av ditten, litt av datten. Som sikkert kan skje veldig snart nå. Skal vi se nå, så kanskje vi skal ta og bruke litt slabs her også. Så vi får blende den litt bedre. Der. Supert. Der så får du satt deg litt. Ja, det blir tøft.
setter vi bare en anvil her, så det ser litt mer råre ut. Setter vi også noen rails her. Ah, det her ble jo egentlig ganske kult da, spør du meg. Setter vi ladders der, og litt iron bars. Iron bars kanskje passer seg ganske fint oppe der. Ja. Og så tar jeg en til her. Så tar vi en til. Tar litt craftable her også. Så vi kan si og marker at, hallo, jeg har craftable liksom. Ok, det fungerte ikke på den der. Det fungerte ikke på den der, nei. Nei. Da gjorde det ikke det. Da gjorde det ikke det, da fungerte ikke på den der. Slab. Slabby girl. Slab, slab, slab. Supert. Superb. Og så en iron bar der. Og da tenker jeg egentlig vi er så å si ferdig med brygga. Min sanne brygga. Hva synes dere egentlig? Nå vil jeg gjerne ta oss og høre meningen din. Nå vil jeg gjerne ta oss og høre meningen din. Jeg synes det ble i hvert fall veldig, veldig silly. Synes det ble veldig, veldig kult. Jeg digget det sånn selv, og det ble litt sånn tilfellig plassert, ja. Men jeg synes det her var veldig kult, da. Jeg synes det her var veldig kult. Skal vi se om jeg skal ta og komme opp her, og nå ser jeg at jeg begynner å tomme for strøm på kamera, så jeg må jo begynne å avslutte episoden her, da. Sånn, der. Så må jeg si tusen hjertelig takk for at dere så på episoden her av Zoon. Det har vært veldig, veldig artig å spille Zoon. Veldig artig å bygge ting. Jeg skal fortsette på den der butikken som er lengst bak. Så ja da, da må jeg si tusen takk for å så på episoden noen gang. Ta gjerne også vis en støtte med å klikke en tommel opp. Ta gjerne å kommentere, ta gjerne å abonner, og så får du ha en riktig fantastisk fin dag videre. Ok, ha det bra.